klar? MR-undersøkelsen viser en større svulst. Og så en skål for Anja. Tilbake nå i full vigør. Skål. Skål. Ja. Skål, mamma. Det kan ikke kureres. Så hvor lang tid har jeg igjen? 3 måneder. Kan man gifta sig innan operation? Vad ska vi säga till barnen? Ingenting. Du trenger ikke å elske meg fordi jeg skal dø, men jeg må vite at du vil hjelpe meg. Det är inte alltid så lätt att hjälpa dig här. Du skal operere inn i hodet. Ja, kanskje. Vi skal gifte oss. Er du sikker på at dette ikke er for mye for deg? Bryllupsdag og bursdag på en og samme dag, så blir det bare en dag i året dere må minnes meg. Skulle det virkelig en dødsdom til for at du skulle våkne og sette deg selv til side og så plutselig gjøre alt riktig? Du vill inte. Likevel, gjennom 30 år som lungelege, har jeg opplevd at pasienter med hjernemetastaser har overlevd. Hvor mange er de? De kan nok telles på en hånd. Får vårt gemensamma liv att framstå som ett evigt långt slit. Vi har jo ikke levd samme liv. Men livet är inte perfekt. Ja, hallo? Tennene er ikke så viktig, egentlig. Jeg har fått kreft. Jeg har ikke så lenge igjen å leve. Jeg kan egentlig bare stryke meg fra lista.